Jeg må starte med å si velkommen tilbake. Nå har vi et litt annet prosjekt enn jeg har jobbet på i det siste. Nå må jeg faktisk starte på det, fordi den skal være ferdig innen slutten av februar, og nå er vi i starten av januar. Dette fargen jeg skal jobbe med. Det bomullsgarnet til Rauma, Pandora-garnet. Veldig fin farge. Og jeg har lært av mine feil, så nå har jeg skrevet på prøvelappen hvilken størrelse hjulet sto på når jeg strikket den. Det er litt skummelt å lage ting til andre. Blir de fornøyd? Passer det? Det er veldig mye man må passe på at er riktig. I hvert fall når noen skal betale for den jobben du gjør. Liten side note. Når jeg skal designe kjole for noen andre, og jeg får kreativ frihet, så blir jeg også veldig sånn, hva skal jeg lage? Kommer de til å like det? Men jeg får bare tenke at de har spurt meg om å lage noe til dem, fordi de vil ha noe jeg har laget, og stole på meg. Og jeg har mange forskjellige ideer, så la oss bare håpe på at hun liker designet jeg ender opp med å lage. Og jeg har 41 masker, så da tar vi 60 cm gange 41, for det er hvor mange masker jeg har på 10 cm. Og så deler det på 10. Ja. Da har vi 246. Og jeg har bare 200 masker på maskinen. Og den vil på en måte bli lik foran og bak, bare speilvendt. Jeg tror den kan bli veldig kul. Så jeg tenkte kanskje å lage en test først, men den lager jeg da som en topp. I stedet for å starte på bunn, strikke hele veien opp hit og så teste, så tester vi, kjører vi på en måte herfra og opp. Og det kan jo hende det tar noen utkast før jeg sier meg fornøyd med den. Men det er viktig å prøve å feile. Jeg får ikke brukt den oppskriften. Åh, jeg blir sliten av å tenke på det. Det er bare å ta fram et annet prosjekt mens jeg holder på med det her. Bare for å liksom ikke tenke på det. Så jeg kan heller bare ta det i morgen når jeg har sovet. Fordi nå går det så sakte oppi der. Dommen har falt. Første strikketest ble grusom, så den må bare tas opp igjen. Og når jeg kommer på slutten, når jeg strikker på en måte den skråkanten, så er jeg sånn, jeg ser at dette ikke er riktig. Så da er det bare å gå gjennom hele oppskriften igjen, og strikke en gang til. Dette er den andre testen jeg gjorde. Og den er ikke så ille. Jeg vil ha litt mer stoff her. Så følte jeg på en måte at den ble litt rar her, samtidig som den ble for stor der nede. Så jeg kjører en ny taktikk. Jeg skal nå bruke bomullsvevet til å forme. For da lager jeg på en måte et mønster. Det blir som når du syr, så lager du et mønster. Og så klipper du ut stoffet etter det mønsteret du lagde. Men jeg må lage stoffet, og jeg får det ikke til. Så da må vi prøve på andre måter og se om vi får det til.
Jeg har fortsatt noen justeringer jeg har lyst til å gjøre når jeg strikker selve kjolen. Og jeg innså nå på morgenen at jeg strikket baksiden identisk, så jeg vil si at den er jo vrang. Nå er jeg tilbake. Jeg skulle begynne å strikke dagen etter jeg sist filmet, som er en uke siden. Og så bestemmer jeg jo Iden og Sofie også for at jeg skal lage kjolene skulle ha på seg på viksen. Så jeg tenkte bare, shit. Jeg har allerede et prosjekt som jeg er veldig stresset for, fordi jeg er usikker på om jeg rekker å bli ferdig på en måned. Og så sier jeg ja til å lage to kjoler på 5 dager. Jeg gjør det. Utsetter det her. Prøver mitt aller beste å få disse to kjolene ferdig på 5 dager. Det klarte jeg. Du kan se videoen her. Den ligger ute allerede. Problemet er bare, nå er det så lenge siden at for meg så er det en annen person som har skrevet det greiene. Så nå må jeg jo på en måte sette meg inn i hele greia på nytt. Ingenting her gir mening. Jeg var klar til å bare strikke denne kjolen, ikke tegne på nytt. Hjelp! Jeg kan ikke tro at jeg har lagt fra meg oppskriften sånn. Jeg tror jeg har funnet feilen. Jeg gikk ut ifra at dette var mønstret jeg strikket av. For det første, jeg kan ikke det som står på det papiret er ikke det her som jeg har strikket her. Hvor jeg har fått disse tallene fra. Og så begynner jeg også å lure, for jeg er sånn, jeg kjenner meg selv godt. Jeg kan ikke ha lagt ifra meg det her sånn. Jeg kan jo umulig ha gjort det. Nå skjønner jeg at det er dette papiret jeg har brukt. Nå har vi skrevet mønster. Og så skal vi bare printe det ut. Og så tenkte jeg kanskje å strikke denne ene siden av fall. Så det jeg har igjen nå er å lage denne bare speilvendt, så det blir bakside. Jeg er veldig spent på å se den kjolen på, fordi jeg føler at jeg tar litt sånn risky design nå, fordi den er veldig åpen på siden hele veien. Den er på en måte bare sydd sammen på ett punkt, typ ved hofta. Men jeg tror også det kan bli veldig kult. Hey, don't care what they speaking, they be geeking. I pull up, we freaking for the weekend. We been breaking borders, leaving speechless. Haters talk about all us, leaving teethless. Women I have slaughtered cause they decent. I'm coming for they daughters, Liam Neeson. Pichu, you was all up in the creases. You don't hang with ballers, every beefing. If I don't get... Nå har jeg dette prosjektet så langt opp i halsen at jeg ikke klarer å gjøre noe annet enn å bare jobbe på det. Og jeg har liksom ikke så mye igjen heller. Nå har jeg igjen å lage toppen. Jeg må huske at jeg skal strikke speilvendt da. For det glemte jeg sist. Ferdig alle delene på kjolen. Det var veldig deilig. Så skal jeg bare vaske den, og så skal den tørke. Så det er jo enda 3 uker til kjolen må være ferdig. Jeg vil jo helst være litt bedre i rute enn forrige gang. I'm just answering some DMs. Jeg er så dårlig på å svare på det. Jeg blir veldig stresset. Takk, bli så inspirert. Det er veldig hyggelig å høre. Kjolen er cirka ferdig. Jeg har nå laget ferdig kjolen sånn som jeg designet den. Jeg er veldig glad for det her, fordi kunden har bedt meg om å gjøre noen justeringer, som jeg er veldig glad for at hun tør å si fra om. Det er mitt arbeid og mitt verk, men det er ikke jeg som skal gå med det. Så det viktigste er at kunden er fornøyd, og at dette er noe hun kommer til å føle seg bra i. Dette er jo hvordan jeg har designet kjolen. Den er lang,
arm her, men den er veldig åpen. Og jeg visste jo at det kommer til å være et design som var litt sånn, noen kommer til å digge det, andre kommer til å ikke like det. Så det vi skal gjøre er å sy sammen litt av siden her. Det er sikkert en del av dere som har sett denne allerede, fordi jeg har postet litt av den på Instagram og på TikTok allerede. Så den har jo fått litt exposure already. Da er det bare å pakke det inn og gjøre det klart til overlevering. Jeg laget en sånn liten dustbag, og dette blir jo også en lagringspose, fordi man skal jo ikke henge opp strikket klær. Tusen, tusen takk for at du har sett på videoen min. Jeg håper du likte den. Nå skal denne kjolen få et nytt hjem. Jeg gleder meg veldig. Vi ses i neste video.